så flink hest. Syns dette går strålende. Det er veldig ukledelig. Jeg får liksom ikke naturlig svung på den. Det sitter sånn stiv stokk oppå hesten. Nei, ja. Jeg er så flink du er. Jeg bare ser det her. Oi! Nei, her skal vi ha det koselig. Ja, ikke sant? Her skal vi sitte og hygge oss. Å, så hyggelig. Her skal vi da bo. Det som er så fascinerende med deg, Morten, er at du er kjendisreporteren som ble kjendis. Ja. Du har alltid hatt en sånn drøm om å bli kjendis. Ja. Hvorfor det, liksom? Men ikke, jeg tror jeg har en sånn iboende trang for å bli sett. Men, jeg liksom, men husk på, når jeg var liten, så var det liksom Se og Høre Bibelen min. Det var sånn, når, jeg husker når jeg var hjemme hos mormor, når morfar, som jeg kalte Affa, døde. Og mormor begynte å hylgråte. Og da klarte den 4 år gamle hjernen min å tenke sånn, hvordan trøste mormor? I Bibelen min, Se og Hør, har de en spalte som heter Finn en venn. Der eldre søker kjæreste. Så 4 minutter etterpå, så kommer jeg til mormor med Finn en venn. Det er så søtt! Dorte mast en biff i hele dag. Når endra det seg for deg fra å være sånn partyløve til å bli mer sånn opptatt av kaffe på senga? Jeg har liksom ikke alltid vært partyløve. Jeg var partyløve fra jeg var 17 til 23. Og så ble jeg sammen med Sturle Berg Hansen, som var alkoholiker. Så jeg vurderte å drikke min egen parfyme på badet, for jeg hadde så kjedelig. Da var jeg veldig rolig. Og så var jeg litt mer party, og så ble jeg sammen med Anders, og da ble det mer sånn ro i sømmene. Men du, det har jeg ofte lurt på. Hva er det eneste som skar seg med deg og Sturla? For jeg tenkte, å herregud, det var liksom den store kjærligheten for Sturla. Vi var ganske forelska. Ja, det var jo det. Men det var jo 2 dramadronninger som var sammen, da. Det var liksom Det var liksom samme nervesystem som møtes. En diva på hver sin kant, og jeg trenger mer ro, og han trenger sikkert enda mer ro igjen. Men han var veldig fin. Altså. Jeg synes det var veldig gøy å være sammen med han. Ja, for du var nesten grunnen til at han kom ut av skapet, følte jeg. Ja, jeg var der på premieren når han kom ut av skapet. Og da var det sånn, da husker jeg intervjuet mora hans, og så sa han sånn, jeg tror overskriften er sånn, jeg ser aldri for meg en svigersønn fordi Sturle er for glad i barn. Og så ble jeg sammen med han en uke etterpå. Og da husker jeg at det var litt sånn merkelig. Men for balansen i universet, så tror jeg det er bra at det skjærte seg. Og nå har du og Anders på en måte en datter sammen, slags. Slags, det er hans, men ja. Jo, men ser du på deg som pappa for? Sånn klassisk papparolle, som er litt sånn oppdragersk og litt streng, og som skal liksom vise veien her ute i livet. Den har mer Anders, mens jeg har litt mer den der kameratslige onkelforholdet. Og jeg elsker å ha det, men jeg setter grenser og sånn også, men akkurat nå så jeg føler at det er litt sånn blanding av onkel og stepappa og alt sånt. Jeg er veldig glad i henne. Men tror du vil ha en egne barn etter hvert, da? Hvis han ikke hadde hatt henne, så hadde jeg villig til det. Men hun er jo kommet og besøkt oss på gamlehjemmet, og jeg er nøyaktig like glad i henne som om hun hadde vært min egen. Men tror du ikke det er litt også, fordi du er jo 33. Ja. Anders er 46. Ikke sant? Han er jo på en måte, han er jo en del eldre enn deg sånn sett, da. Kan det hende at du endrer deg når du blir enda litt eldre, da? Ja, men så er det sånn, ja, hvis jeg endrer meg, da, så tenker jeg litt sånn, ja, ja, da hadde kanskje det toget gått. Og så fikk jeg oppleve masse annet. Jeg fikk ha liksom en sjuk kul jobb. Jeg fikk sitte og grille pølse med Dorte på en tretopphytte. Jeg fikk liksom være stefar. Jeg fikk gjøre helt sinnssykt mye gøy som mange andre ikke får lov til. Men du, ja. Vet du hva, vi er nødt til å, nå begynner vi spørsmålet. Nå må vi spise pølse. Nå må vi spise pølse, og så må vi varme litt potetmos. Jeg kan være med potetmos. Du kan være med potetmos? Pass på pølsa, du, Dorte. Ok, jeg passer på pølsa. Man kan ikke ha det bedre. Takk for at jeg fikk være med hit. Det var helt sykt fint. Men hvis du ser for deg sånn, la oss si om 10 år, da, hva tror du egentlig du gjør? Hvis jeg skal være realistisk, for det går innmari fort i den bransjen her, og man blir bytta ut, så kanskje med sånn reklame og PR eller et eller annet. Og jeg har liksom, jeg har veldig lyst til å tjene litt cash. Men du, selv om det er superhyggelig å sitte her ute og se på bålet, så skal vi gå inn og så se litt på stjerner i stedet. Ja, vi gjør det. If you fall, I'll catch you. Det er bra. Å, der er det så koselig oppe her. Å, så fint! Å, herregud, nå fikk jeg ro.
Men tenk så rart, Dorte, at vi to begge her og ser på stjerner I kveld. Vi to som så innmari store stjerner selv. Det får bli dine ord, altså.